3. Dette er Radioresepsjonen. P3. Shine bright like a diamond. Det var Rihanna med hennes fantastiske nye, ikke helt kliss nye, men altså ny i musikkverdens sammenheng. I forhold til Beethoven for eksempel, så er det jo splittet nytt i forhold til en altså i forhold til børskrakket i 1929, splittet nytt. I forhold til Abbey Road albumet til The Beatles, splittet nytt. Men likevel, hatt den ganske lenge på listene her allerede, noen uker, og i P3 sammenheng så er det en gammel A-listelåt. Ja, det kan vi vel si. Det kan du godt si. Rihanna med Diamonds altså. Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer og transpersoner over det ganske land, og deler av Sverige og Danmark, som også tar oss inn via FM og DAB-båndet. Velkommen. Er det, finnes det nettradio fortsatt? Jeg gjør ikke det. Vi kan si velkommen til de som hører på podcast også, litt senere i dag og i kveld, og kanskje i morgen, eller om to uker. Nå, velkommen til alle som er på sjøen, og de som er i lufta, og som velger å høre på, i stedet for Kanal 16, Internasjonal Sambandskanal alt på sjøen, vil du høre på radioresepsjonen i stedet. Man hadde jo også en sånn en utenrikstjeneste, eller sånn utenriksradio, at man sendte liksom ut til de syv hav og til sjøfolk ute. Alle syv hav? Ja, alle, noe, de fleste av de syv hav. Alle har representert. Men det tror ikke vi har lenger. Nei, sier du det? Jeg høres mer overrasket ut enn det er, men det er fordi jeg har denne hosten som litt opp i halsen. Jeg er veldig overrasket over det. Velkommen til også mine to medresepsjonister og beste venner, Tore Sagen, hei hei. Hallo, hei sånn, hyggelig. Bjørte Paul Kjøstheim, hei. Hei, tusen takk, hei Steinas. Fortsatt skjeggete? Ja, det er planer om at det kommer til å ryke denne uken. Da skal jeg glattbarbere trynet mitt. Og jeg føler at jeg kommer til å forbli glattbarbert i en god stund. Fordi jeg er lei av det skjeggreiene. Man drømmer jo om det når man kommer inn i puberteten. En dag skal jeg ha et stort fullskjegg. Og så har jeg prøvd det, og så var det kanskje ikke så lukrativt som jeg først hadde antatt. Så da velger jeg å prøve det i motsatt retning. Jeg blir jo stygg som et uvær når jeg barberer meg, men jeg gjør det likevel. Det er også en skjeggkonkurranse som pågår mellom de to av resepsjonistene. Jeg personlig er liksom ikke sånn kjempesansen for denne konkurransen. Jeg synes det er all right, men har vist vært veldig mye klikket på NRK-nonskrosserik her, så det er tydeligvis en appellerer til folk der ute. Jeg venter fortsatt på den gode etterbørssaken i Dagens Næringsliv, hvor det er sånn, skjegg ble gullgruvre. Gruve. Og så er det bildet av skjegget vårt. Du sier, Tore, at du skal glattbarbere deg i løpet av denne uken, og er det sånn at du glemmer fra gang til gang hvordan du ser? Altså, jeg synes du er en nydelig gutt uansett om skjegg eller uten, men jeg vet at du selv har problemer, at du føler at du ikke har haken når du tar vekk skjegget. Ja, litt sånn som Terje Søviknes fra Os. Ja. Men er du sikker på at du nå vil gå for denne glattbarbert fjesestilen? Ja, altså det kan være at jeg ikke liker det. Jeg var faktisk på YouTube for å se en film av meg selv da jeg hadde barbert meg sist, og det var utrolig stygt, helt ubeskrivelig stygt. Men likevel så fikk jeg en ganske komisk fjes. Ja. Men du, mye mer komisk fjes enn det litt trauste selvbergingsfjes jeg har nå. Men i løpet av dette, i denne skjeggperioden du har hatt nå, Tore, så har jo du gått ned en god del kilo. Ja. Så det jeg lurer på, det om vil du ha et mer markert hakeparti etter denne perioden med knallhard trening, minimalt med mat og sånne ting. Ja. Det kjennes hard, ja. Men det skal bli veldig spennende. Og du mener at når man slanker seg, så blir haken stående igjen der hvor den er, mens resten trekker seg tilbake. Ja, haken er jo skjelett, liksom. Haken er skjelett. Det er ikke sånn... Det er ikke kinn. Nei, det er ikke fett fjes, liksom. Nei, ikke pluss. Hvis man vil se mer om utviklingen av disse skjeggene, så er det noen veldig morsomme GIF-filer, hvis dere vet hva det er der ute. Mange vet, mange gutter vet det, jenter bare, jeg vet ikke hva GIF-fil er. Hva skiller det fra JPEG-fil? Jeg har aldri skjønt. JPEG, er ikke det et bildefil? Også, ja, ikke GIF også et bildefil? Ja, men GIF er sånn, det er bevegelig bilde. Å, det kan være et bevegelig bilde, men det er ikke nødvendigvis det. Og det er, og det er ofte en enkel animasjon som er forskjellige GIF-er satt sammen. Akkurat. Jeg har selv drevet en programmering av GIF-er da jeg tok to ITA på Nordstrand videregående skole. Hei til alle i to ITA. Hei, sant? Hallo, det var hyggelig. Og Gjølle som var lærer? Nei, det var ikke Gjølle, det var en annen, han het noe med fot. Det var så... Hva het noe med fot? Han het sånn Per-fot. Per-fot. Ja, ikke Per-skok, men Per-fot. Men med tanke på skjegg og sånn, vi snakker om skjegg, vi går jo inn i en slags, der skjegg er viktig med denne putte-putte-plott forestillingen som sikkert går av stabelen. Ja, man må finne det. Man må finne skjegget. Julenissen har jo skjegg. Tror dere julenissen, da han merket, julenissen var yngre da, da han hadde sikkert masse svart, fint skjegg, og begynte å få grå striper i skjegget, begynte å gå over til hvitt, tror du han liksom tenkte, faen, jeg skal bare farge det.
å bare ha svart skjegg til jeg blir gammel. At, at julenissen egentlig har svart skjegg. Altså, burde, ville hatt svart skjegg da. Ja, nei, at han, liksom, han hadde jo svart skjegg da han var ung, og så ja, har han blitt gammel. Men, ja. Så det betyr at da han i en periode reiser rundt med pakker, for eksempel på 60-tallet, mm. så hadde han bekmørt skjegg og svart fint hår og en slank ung mann. Ja, ja, og nå har blitt tjukk, hvitt skjegg og pedofil. Også. Ja, det er også pedofil. Ikke pedofil, nei. For, men, han er glad i barn da. Ja, det er han, det er han, veldig. Men jeg tror han vel ikke fikk jobben som julenisse sånn, i unge alder, det fikk han vel først da skjegget var. Det har alltid vært en gammel som har tatt over, det er ikke en konstant julenisse. Er det ikke det? Nei, for det er jo ikke fysisk mulig. Han nei. Vokser jo som vanlige mennesker, han er jo han er ikke noe overnaturlig vesen. Nei. Men så, overvektig. Så, ja, ja, men så ja. Den julenissen på 60-tallet, han var sikkert da i en trainee-rolle, eller var på utplassering, og så har han da sakte glidt inn i den hvite rollen, som jeg kaller det, som er hvitt skjegg og hvitt hår. Ja, riktig. Ja. Jeg lurer på hvem som skal ta over for julenissen nå. Det er litt like spennende som hvem som skal ta over som kringkastingssjef her i NRK. Det var ikke så spennende når jeg så søkelista her ble offentliggjort. Det var tynne greier, så... Ja. Tynne greier. Jeg tror vi har noen forslag i løpet av sendingen til andre ja, enn de på den lista. Ja, noen som er eldre 19 år, tror jeg kan være lurt å satse på. Ja. I dag så er det Aktualitetsmagasinet her i RR. Det betyr at du som hører på, gjerne kan bidra med å sende en sak som opptar deg i mediebildet i disse dager. Jeg kan jo godt ta litt sånn julerelatert også, det er lov. Ja, og selvmord i England må vi også ha med. Ja, det skal vi ta med. Det er fortsatt hot shit det, altså. Ja. Nå skal de gi reklameinntektene til veldedige formål, og de har dårlig samvittighet. Ja, det, ja, ja, vi kan godt ta med det. Send det må inn. Vi ta med. Ja. 1987 kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no og så skal vi også ha Radio Nardin i dag. Åh, oh, shit, hvem er som ansvar for den da? Jeg har ansvar for den. Yes. Har du funnet noe komisk? Jeg har funnet noe komisk. Jeg kan ikke si så mye om det nå, for jeg har noen alternativer. Jeg skal falle ned på et av de i løpet av 40-45 minutter. Åh, fy, så er det så spennende. Vi skal lytte til Mountain Sound of Monsters and Men heter gruppen. Og du får den i radioresepsjonen. Det er onsdag. Håper du har en fisefin dag. Hei. Snakkes. Hei. Dette er radioresepsjonen på P3. P3. Of Monsters and Men var det med Mountain Sound. Og er det Ekko, tenker jeg på Ekko? Å ja, vinner. Ja, det er mye ekko det går i, hvert fall når man lager lyd selv. Det er jo helt utrolig hvor lenge etter ekko kan høres. Ja. Ja, og jeg skjønner ikke hvordan det fungerer. Det gjør jeg faktisk ikke, og ingen trenger... Skjønner ikke hvordan ekko fungerer? Nei, altså, ingen trenger å forklare meg det, for det er ikke noe utrolig ting å forklare. Det har jeg på en måte skjønt uten at jeg skjønner hvordan det fungerer. Ja, men du må si hvordan du tror det fungerer, da. Jeg tror lydbølgene kastes tilbake av fjellsiden. Ja. Ja, men det er ikke god nok forklaring for meg. Men det er jo det som skjer. Men synes det tar så lang tid, det tar alt for lang tid. Ja, for det er fordi lyden reiser i... Altså... Og hvorfor kommer det flere ganger? Hallo? Hallo? Det slenges mellom fjellene. Mellom fjellene. Ja, jeg er ikke så sikker. God nok forklaring. Jeg er ikke god nok forklaring, dessverre. Hva slags, vil du ha en matematiker som forklarer det? Nei, fysiker, jeg vil ikke ha det forklart, fordi jeg vet at forklaringen ikke er en aha-opplevelse, utover det jeg allerede har skjønt. Aha! Ikke sant? Opplevelse. Opplevelse. Jeg lenge siden har ropt med bare den hensikt å få svaret tilbake. Ja, det er ganske deilig. Frihetsfølelse. Det ja, det du har vel ropt for å få svar tilbake, men du har ikke ropt for å få ekko tilbake. Filosofisk som faen. Ja, det har du jo. Jeg pleier å plystre når jeg gjør sånn. Ja, gjør du det? Mm. Får du nok trøkket, for du plystrer jo ganske hardt. Ja. Få høre. Jeg kommer ikke gjennom på radioen på samme måte. Ja, det er jævla høyt. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og jeg kan godt begynne i dag, hvis dere er ønskelig. Great. Absolutt. For jeg, etter arbeidstid i går, så tok jeg bilen, ned til Oslo sentrum. For, og jeg tenkte, nå skal jeg begynne på julegavene, for det har jeg ikke gjort enda. Hvor parkerte du den? Ibsen P-hus. Jeg skal si hva jeg pleier å gjøre. Jeg pleier å vaske bilen, når jeg vet at jeg skal parkere i parkeringen. Når det er kuldegrader, så kjører jeg rett ned, så står den der og tørker, uten at det går utover da, uten av mekanikken. Ja. Gjør du det? Altså, mye kost, er det dyr? Altså, er det håndvask? Er det, altså, hvordan... Nei, du misforstår det. Du tror at jeg kjøper en slags vasketjeneste i det parkeringshuset. Ja, det tror jeg. Nei, det er bare at når det er så kaldt ute, så liker jeg ikke å vaske bilen, for jeg tror at døra skal sitte fast og så videre. Ja. Jeg orker ikke å smøre silikon på de gummilistene. Nei. Så da vasker jeg bilen, kjører kjapt ned i et parkeringshus, og så kjøper jeg julegaver. Jeg fikk jo, første år jeg hadde bil, fikk jeg jo smertelig erfare dette med å vaske bilen vinterstid i minusgrader. Blant annet så satt jo disse listene igjen i døra. Ja, det er synd. I tillegg til at jeg da er en aktiv bruker av håndbrekk når jeg parkerer, var det sånn når, man skal, når det er minusgrader og da vasker bilen, så blir det vått inn i brekksystemet der. Ja, og så skal jeg bare kjøre, og så bare, bilen rikker seg ikke. Og så bare...
og så slipper da, da liksom, brekkel også. Ja. Ja. Hvorfor lager man ikke lukkede systemer i biler? Det har jeg aldri forstått. Hvorfor når, under bilen, hvorfor skal alle rørene og sånn henge? Kan det ikke være en plate det, aluminium? Det er jo det, sånne hømmer-greier har jo sånn lukkede. Ja. Hvorfor er det bare hømmere som har det? Ja, men det er sikkert andre og dyre nok biler, så får du nok plate. Ja, ja, ja. I hvert fall så kom jeg parkert og liksom gjorde alt klart. Jeg var liksom motivert, og så merket jeg at jeg kom ned til sentrum. Det var så mye folk, det var liksom disse julegatene, det var, mye, det var jo etterdønninger av Nobelfredspris-greiene og sånn. Eller var det i går? Ja, det var i går. Ja, ok, da var det masse politi og sånn i gatene, ja. Var det også. Tenkte jeg, vet du hva, jeg orker ikke. Ja, hadde du en veldig tjukk jakke på deg? Fader, det var det. Jeg hadde parkass. Ta på deg bare en treningsdress når du skal ut og handle litt sånn datarock-aktig. Ja. Det er det enkleste, så kan du haste fra butikk til butikk for å holde varmen. Ja, og så kanskje sånn datarock treningsdress og en finlandshette, for jeg, noen ganger så blir man gjenkjent fordi man har vært liksom på fjernsyn og så videre. Mm. Og det er liksom blikkene, finlandshette og datarock treningsdress, det er det jeg skal ha på meg. Det vekker veldig oppmerksomhet, men ingen kjenner deg. Ja, det er sant. Og så vil jo kanskje hvis man går inn i en litt eksklusiv forretning, så vil man kanskje tenke, han skal komme til, han kommer nok, hvis du rad oss. Ja, de tenker vel, ikke midt i juleser, ja vel. Men så tenker man, kanskje det er det lurer. Stor omsetning og så videre. Men jeg orket fader rullet meg ikke, og, så jeg måtte bare da betale de 52 kronene det kostet å stå på den parkeringen. Det var ikke galt. Fikk bilen vilt også? Bilen fikk vilt og fikk varme seg litt, for bilen er veldig kald. Jeg kjenner, jeg fikk en sånn knekk på søndag, for da bestemte jeg meg for at jeg skal begynne med julepresangene. Ja, for det er lov på søndag. Ja, det er det. Så hvis jeg går opp på Storosenter, for der har de søndagsåpent i forbindelse med jul og sånn. Jeg stakk opp der, så jeg var der klokken ett, vet du. Mm. Kjempemotivert. Så åpnet de klokken to. Nei. Fikk jeg med et ballespark uten like. Det er da man skulle ønske man røyka, liksom. For da kunne du tatt den, så du røyka i en time, og så godt å handle. Ja, men jeg gjorde det. Jeg bare spasert slukeøret hjem. Kjempeskuffet. Mistet all energi, all kraft jeg hadde til å kunne kjøpe noen julebrødsanger. Jeg var knekt. Hva er det måned? Jeg vet ikke, det tror jeg det er noe øre. Nei, jeg skjønner hva det betyr, men jeg skjønner ikke hvordan det ser ut. Slukøret, hva slukøret, det er. Jeg vil egentlig ikke ha noen forklaring på det, for det er 100 gamle dager når de var leise. Ja. Jeg tror politimester Fix, han er sånn, han sånn slukede ører. Han er bikkja. Han er bikkja, han er ofte slukøret, hvis dere husker politimester Fix. Ja, en tjukk, fetladen hund. Ja, fra Andeby da. Ikke politimester her i Oslo, han heter ikke Fix. Det hadde vært kult. Det var det jeg hadde. Gi meg stafettpinnen. Vær så god, Tore. Du vil ikke at jeg skal ta stafettpinnen først? Ikke si stafettpinnen. Dramaturgisk, som, hvordan vet du at jeg har en bedre historie enn deg? Jeg vet at du har en bedre historie enn meg. Antageligvis. For jeg, i går så jeg da siste episode av Forbrytelsen. En meget populær serie. Nå skal ikke jeg være moron på noe som helst vis. Det eneste, jeg skal være litt moron, og det er bare å si at det får en galaktisk mageplask av en avslutning. Åh, sier du det? Ja, kjedelig gang. Men kan du si noe generelt om hvorfor det var broenish, liksom var det broenish? Ja, det var jo ikke så dårlig som broen, det synes jeg ikke, men jeg hadde jo veldig forventninger, fordi jeg kan jo si såpass at de skal jo blant annet nordover til en vakker by i Norge. Tromsø? Nei. Bode? Nei. Narvik? Nei. Litt lenger sørvest. Sørvest-aktig? Nei. Stavanger? Ja. Det antar jeg jo i neste episode, men at det var skuffet. Men det var det Sara Lund som var morderen, eller? Nei, det var hun som var morderen. Nei, det var ikke det. Jeg kan ikke si noe mer om det. Du kan ikke avkrefte heller at det ikke var Sara Lund? Nei, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke bekrefte heller 100% at de dro til Stavanger. Alle muligheter er åpne. Ja, alle muligheter er åpne. Men hadde du i denne filmklubben, serieklubben din, som den hemmelige sekten som ser på serier sammen, hadde dere gjort noe veddemål om denne sesongen også? Nei, det hadde vi ikke gjort. Hva skjedde med serieklubben nå? Er det mistet litt grep? Nei, vi holder på. Men vi kan ikke følge sesong til sesong på samme serie. Vi må plukke nye serier som vi ser sammen. Fornyelse. Driver dere med andre ting også i den serieklubben dere, som er sånn, det er litt sånn Eyes Wide Shut-aktig, altså sånn planlegger noe sånn. Vi spiser jo mat. Nei, ikke kupp, men ran og sånne ting. Det kunne vært en greie. Hvertfall legge planen og se hva dere gjør med det. Ja, men hvis de skulle hatt en sånn liten klubb og skulle ran og virkelig gått inn for det og jobbe hardt og sånn, så ville jeg tror vi kunne hatt mye større suksess om vi tre gjorde det enn den klubben.
klubben der. Du, ja. Du er gøy å planlegge et ran, liksom få alle sånne, sånne skisser over, for eksempel en bank. Leser du dårlig til å lese skisser? Ja, men hvis du får planskissene til en bank, liksom, ja. Så ok, der er det en vegg der, vi må gjennom der, hva med at vi går inn bak, for det er frisør på baksiden der, så sprenger vi oss gjennom der. Og så har vi en, for eksempel en frisørbil som vi rømmer med, ingen som mistenker en frisør. Nei. City Made hadde jeg likt å brukt. Krøllalfa, eller hva det heter for noe, krydde. Krøllalfa. Nå tenker du på frisører igjen. Frisører igjen, ja. Alfa-krøll. Alfa-krøll, ja. Eller saksoføn, som ligger nede. Med Agaton Saxo. Men du, hvordan er det med de nye terrorlovene? Er det lov å bare planlegge ran? Ja, det må jo være lov. Men det er jo ikke terror, det. Nei, det er jo ikke det. På hobbybasis planlegger ran. Bare sånn, jeg vet at jeg kunne gjennomført det ranet, men jeg gjør det ikke. Nei. Men moroskyld. Men ting jeg ikke kjøper, for øvrig, og bare si det, det er at man observerer i en periode hvor lang tid det tar for politiet kommer til et sted, og så kan man liksom starte klokka, men du har 2:58. Hvordan vet du det? Klart de vet. Det er ikke sånn at det er patrulje i nærheten. Nei, men det er jo for det at hvis at det er vaktselskap og sånn, de timer og sånn da, og det, jeg tror hvis det er sånn at de vaktselskapene er liksom for rutinemessig. Ja, de timer jo utrykningstiden. Jeg er mer redd for politiet enn for vaktselskapet. Ja, men det er også en ting som de timer på forkant, at de utløser en alarm, og så ser du hvor lang tid politiet trenger til å komme til stedet. Ja, men tenk hvis det er patrulje i nærheten den dagen. Ja, det er sånn som i hit, så timer de jo, ikke sant? Når de raner den der transporten. Og så, og det man aldri må gjøre, i hvert fall ut fra hit, er at man aldri skyter en politimann. Nei, det er ikke en politimann, det er en vaktmann. Men du må aldri skyte en politimann, for da blir det personlig for politiet. Men det var det jeg skulle si på, at jeg forslag til bikeskjeft da, for hvis vi ikke akter å gjennomføre rane eller kuppe, så er det jo mulig å selge planene. Ja, men da blir du plutselig medskyldig, føler jeg da. På anbudsran.no så tror jeg du kan kjøpe ferdige ransplaner. Ok, takk for meg. Jeg synes vi skal planlegge et ran, ja. Jeg orker ikke. Tore, vi går over til deg, stafettpinnen, vær så god. Ja, jeg gikk jo glipp av både, takk skal du ha. Jeg gikk jo glipp av både Forbrytelsen og Homeland, disse seriene som jeg følger med på mandager, fordi jeg skulle feire min leietakers 30-årsdag. Og da gikk vi på King Kong-restaurant, pyntet oss og gikk på King Kong-restaurant og spiste deilig King Kong-mat. Og det er faktisk, per definisjon, King Kong-mat, for det er fra hele det asiatiske kontinentet, ikke hele da, men i hvert fall den østlige delen, og derfor så kaller jeg King Kong, for det er sånn språket deres høres. Men er det, så det kan være indisk mat også? Ikke indisk, men altså Øst-Asia er det snakket om her, altså det er Kina, Japan, Korea, Nordkorea. Ja, nordkoreansk mat, er det noe? Ja. Nei, det tror jeg ikke, tror jeg mye sånn, det er mye rester og lav de spiser, og kanskje også til mennesker, hvis det er ordentlig. Jeg har ikke sett så mye sånn restauranttilbud fra nordkoreansk restaurant. Å, dette er en nordkoreansk restaurant. Men deilig nordkoreansk mat. Spisepinner, hvis de bruker det der, kanskje de opponerer litt. Jeg tror de spiser pinnen også, jeg. Ja, det gjør det vel, det gjør det vel. Fyrstekker og spiser dem. Det er fiber, det. Ja, så det var det jeg gjorde i går. Ja, så koselig. Dødskoselig. Mm-hmm. Vi setter en slags punktum der, eller? Ja. Ja, eller punktum, som mange sier. Ja, det er feil. Dette er Matilda, og When Something Ends er i radioresepsjonen. Send oss gjerne en sak til Aktualitetsmagasinet 1987, koderesepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Vi trenger masse saker. Masse saker. Masse. Dette er radioresepsjonen på P3. Lindstrøm var dette med Vossakorv. Og jeg må si jeg liker Lindstrøm litt, så jeg skulle lytte til hans nye album her forleden. Og da, jeg skjønte ikke at dette matgreiene, altså Vossakorv, det var et sånt konsept i hele albumet, et konseptalbum som handler om mat, da, tydeligvis. Det er milkshake. Nei, men neste er egg. Gedosis, far i kal, lamelor, råkor. Hva er pointet med dette? Hva flere? Det er et konseptalbum, da. Det er et matkonsept. Ja, helt klart. Det virker som han har funnet på liksom, låtene. Fader. Det er pott, shit, det er pott. Ja, det kan godt være. Ja. Han er nok litt pottete. Men det kan godt være at det er kult da, å lage seg disse rettene, eller å ordne seg denne maten, og spise det sammen med musikken. Jeg kan godt tenke meg at på lanseringsfesten til dette albumet, så ble det servert alle disse rettene. Det tror jeg. Er sikkert. Ja. Har man lanseringsfeste for albumet fortsatt? Jeg vet ikke. Jeg har jo release party. Jo, jeg husker det var det tidligere. Ja. Jeg har lenge siden vært på release party da. Ja. Det er kanskje album selger såpass lite at man ikke tar seg råd til sånn release party at det aldri går i pluss, liksom. Ja, nei, du, altså fordi Spotify-pengene er ikke nok til å dekke inn all den importøl og de tapasene man skal spise det. Yeah, right. Ja. Husk da, hvis man har en venn som er musiker og setter Spotify på repeat altså på det albumet, sånn at de kanskje kan få en 12-13 kroner da, i løpet av et døgn. Får du noe fra Spotify på God Jul? Jeg har ikke sett et øre fra Spotify enda, så sett på God Jul på repeat når du
går ut om morgenen og jobber gjerne lenge utover ettermiddagen. Ja, setter på over et år. Kjøp en egen PC hvor som bare spiller den gode julelåten. Det går an, altså. Det kan sikkert trekke fra på skatten også. Hva da? PC. PC, ja, det kan man absolutt, ja. Vi nærmer oss Aktualitetsmagasinet med stormskritt. Ja, det kommer inn en del bra ting, altså. Vi mangler fremdeles noe, men det er ganske bra sig nå med aktualiteter. Hvor mange prosent synes du vi mangler? Jeg tror ikke vi mangler mer enn cirka 14-15%. Betyr det at du vil ha, det du har nå er 100%, og så er det 15% av det du har fått? Du vil ha så mange flere? Er det det som er... prosentregning er så vanskelig. Nei, noen ganger er det vanskelig. Den kommer fra andre siden, liksom. Jeg vil si at vi har sånn... Vi mangler 14-15%. Ja, så du vil at det skal på en måte... Nå er det 100%, og så vil du at det skal være 115%. Kan ikke si at det er 85%? Ja, kanskje det er lurer. Ja, det synes jeg er enklere for meg. Men det er ikke riktig, for vi har jo 100% nå. Ja, jo da, ja da. Jo, man kan bare si at det hele det antallet er 85%. Men jeg mener bare å si at mer med kvalitet så er det 15% vi mangler. Ja, sånn, hvis vi får 15% til for en del tekstmeldinger og mailer til, så kan det godt være at vi er i kvalitetsmessig oppe på 100%. Ja, så riktig. For vi trenger litt å velge og sånn. Ja. Så vi vet jo at dere som hører på er ikke sånn, eller relativt interessert i hva som skjer i verden rundt dere. Ja. Og ta en sak da, som har betydd litt for dere den siste uken. Og familien. Og familien. Ja, absolutt. 1987, kodoresepsjon, rr@nrk.no. Dessuten kan jeg holde dere litt oppdatert på hva som skjer på Radio Nardin-fronten. Ja. Jeg tror det blir to separate sanger. Ja, nettopp. Oi! Fy søren. Det er veldig spennende. Det er veldig spennende. Vi skal faktisk høre Kurt Nilsen, vi. Jeg glemte at den sangen her eksisterte. Ja, vi glemte det, ja. Den er jo ganske fin, da. Den er ikke så gøy. For en stemme, der. For en stemme. Dette er Never Easy. World Idol. Radioresepsjonen på P3. Kurt Nilsen, World Idol. Det er jo mange år siden nå. Ja, det er helt utrolig, egentlig. Det er nesten sånn at referansepolitiet kommer og arresterer oss når vi snakker på World Idol. Ja. Når er det snakk om? Er det liksom 2002-aktig? Noe sånt. Er det så gammel? Ja, det er veldig lenge siden. Jeg vil ikke være bastant og si nøyaktig hvilket år Kurt Nilsen vant World Idol, men det er mange år siden. Ja, men til dere som er født i 1996, han ble World Idol. Altså, han vant det norske Idol, og så kom han til en internasjonal Idol, som jeg tror virker som de har sluttet med. Ja. Og så vant han, jagge meg, hele Idol. World Idol. Oh, og ble et World Idol. Ja. Men, ja. Jeg lurer på om han solgte noen skiver abroad, eller om det liksom... Spørs om han selger abroad, altså. Ja. 2004. Ah, okay. 2004, så det er 2002-ish, da. Ja, men det er... Ja. Ish, ja. Ja, det var 1. januar 2004. Det var liksom, husk, var rett etter nyttårs. Så på nyttårsopprennet, ja. Ja, vet du hva? Fordi da tror jeg var fyllesjuk. Tror du det? Jeg hadde en dårlig følelse i kroppen da han vant. Ja. Jeg ble ikke glad. Sånn, ja, for det var nok gjerne den dagen. Jeg husker ikke hva det... Nei, så det er det som var problemet med det. Ja. Kanskje fortsatt etterdønninger etter ja, det er jo 3 år siden da, 11. september og sånn. Ja, det er etterdønninger. Det høres veldig rart ut. Men den analysen, jeg bifaller ikke. En som skriver her, mora til det spiller Kurt Nilsen i dag, når Hobbiten har premiere i morgen. Ja, for han ble jo kalt for en Hobbit av den internasjonale dommeren. Du har en Simon Cowell. Det står her at det var en som sa, den australske dommeren sa, du har en stemme som en engel, men du ser ut som en Hobbit. Ja, altså, hadde det vært Midgar-idol, hadde du vunnet klart, men han vant jo uansett. Han vant jo både Midgar-idol og Tellus-idol. Var det Hobbiter i Midgar? Ja, det der er litt... Men det er oversettelsen av Ringenes Herre, og det opplegget der er jo veldig vanskelig. Ja. Når jeg blir jo... Jeg holder på å kaste opp en gang jeg ser noen skrive ordet lommelun, for eksempel. Jeg ble forbannet. Da kaster jeg opp inni meg, altså. Ja, bare det velter rundt magesiden. Hvilke andre ord er det som er det norske... Jeg husker bare lommelun, da. Ja, lommelun, da. Ja. Ok, men egentlig så skal vi sette i gang med Aktualitetsmagasinet, vi. Radioresepsjonen på P3. P3. Og der er vi inne fra Aktualitetsmagasinet-desken her i radioresepsjonen. Vi har flyttet oss til et litt lysere studio. Det er mer blinkende lys, skjermer i bakgrunnen, folk som stresser rundt, gjør research til forskjellige ting. Er ikke det riktig? Jo, det er helt riktig. Ja. Og Bjørte, jeg vet at du har funnet fram en sak som du har lyst til å ta tak i med dine ikke tørre fingre, for du bruker hand nail lotion, men de vakre, litt eldre fingrene dine. Våte fingrene dine. Ja. Nei, de er litt tørre. Jeg glemte smør i dag. Det er nydelige hender. Så der ser du avhengig av krem. Dere er så flinke til å bruke
handsker, og jeg har mistet mine siste handsker. Så jeg må gå og kjøpe mine siste handsker. En roman av Bjarte Kjøstheim. Jeg må kjøpe meg nye handsker. Jeg har skrevet det på ønskelisten også til jul. Har du ikke sagt noe til oss? Ønskelisten ligger den ute på nettet? Ja, den ligger på nettet. Eller har du bare skrevet på et kaffefilter på benken? Nok mer det siste, ja. Men uansett, nok om det. Vi skal ta tak i den kontroversielle saken. Denne kommer fra Odin fra Holmestrand. Hei, Odin. Som, apropos Midgar og Valhall og sånt. Ja, ikke sant? Det er ikke vi får det som en Odin. Ok, jeg er redde. Jeg synes Holmestrand er litt som Midgar også. På grunn av Holmestrand-forskyvningen. Ja, ja. Holmestrand-forskyvningen. Har du ikke hørt om det? Nei. Det er et helt unikt geologisk fenomen, som, altså, hvis du har kjørt gjennom Holmestrand noen gang, ja, ja, så er det jo veldig bratt på denne siden, ikke sant? Nå går jo veien bak fjellet, ja, så du ser jo ikke. Men det er altså en forskyvning der av jordskorpa, det er derfor, altså, de har møttes, og så har, den, har det blitt et svært høyt stup. Ja, altså, Holmestrand er en veldig delt by, du har jo den gamle byen der nede ved vannet, og så har du de fleste bor jo oppe på toppen der, ikke sant, mot Hvittingfoss og sånne ting. Men er det de rike som bor på toppen, og så bor de fattige nede? De fineste husene er jo der nede, og det har jo sjøen nært, men så er det deilig med den høyden også. Altså, jeg vil si, når det gjelder Holmestrand, så vil jeg si at de rike er et relativt begrep. Ja. De rike bor ikke i Holmestrand. Nei, de er fattig for fremt. Ja, ja, men de rikeste i Holmestrand bor øverst der. Ja, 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 nettopp. Men i hvert fall, vi skal til England og den sykepleieren som tok livet av seg, ja, fordi at hun ble lurt. Det var noen som to radioverter fra Australia, her stemmer hvis jeg tar noe, sier noe feil her, ja, ja, som ga seg ut for å være noen i kongefamilien. Tror det var dronning Elisabeth. Ja, og Charles. Og Charles, ja, han gikk og surret i bakgrunnen, så vidt jeg skjønte, og noen bikkjer som gikk og surret der også. Ja. Også hvis jeg ikke tar feil, så var det en sykepleier som tok telefon. Hun satte over til en annen sykepleier da, som da kom med opplysninger som var av privatart. Men det var den første sykepleieren som tok telefon. Men hun... Det var vel hun som tok telefonen og på en måte gikk på limpinn, og ja, som en gang satte den videre, og det var altså den første sykepleieren som tok livet av seg, og det handler vel også om at hun tok et veldig ansvar på sine skuldre. Ja, hun føler seg, altså hun burde, hun hadde tydeligvis ganske stramme silevaner, hvis det er noe, noe som heter det. Ja, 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 absolutt stramme silevaner. Hun skulle si det til den. Hvordan, altså, jeg er veldig naivt, altså selv for en sykepleier, å tro at liksom dronningen ringer rett til sykehuset. Hallo! Ja, for det var ikke noe særlig god imitasjon. I have to talk to you, Kate. Altså, altså, hello, this is Bane. Bane. Ja, bare, Bane, ok, herregud, Bane ringer. Bane. Jeg må sette ham videre. Bane. Hvor er Sjurhavende sykepleier? Bane har ringt. Han lurer på hvordan det går med grevinnen eller hovedstern. Han må skifte noen skruer i gass, man skal si. Ja, ja, han har søkt på fødeavdelingen da, for å si det sånn. Men det er jo tenkt... I called, it's the wrong call. I need to go to the screw. Men så det er helt hypotetisk, så kunne jo vi... Hepatututisk heter det. Hepatututisk. Hepatututisk. Så kunne vi ha vært gærne nok til å ringe en sånn tull i telefonen. Og jeg mener, hvis jeg hadde gjort det, og noe sånn hadde skjedd, da hadde mitt liv vært ødelagt. Jeg føler at det er på helt andre siden av verden. Altså, det er i Australien dette her, og så England er jo helt på andre siden av verden. Det dør jo folk i Australien hele tiden, som jeg ikke bryr meg om det grann. Ja, jeg tenker liksom... Nei, jeg skjønner at det er tomt for disse radiovertene. Ja, fy søren. Men jeg tror sykepleieren må jo ha åpenbart hatt noen suicidale tanker fra før. Kan ikke bare plutselig bare, ok, jeg ble lurt, jeg tar mitt eget liv. Eller så har hun sånn enorm ansvarsfølelse da, at det er noe der også. Men er det å ta ansvar og ta sitt eget liv? Nei, det er det jo ikke i det hele tatt, men det er jo fullstendig hun alene som bestemmer seg for å gjøre det, så sånn sett så er det hennes fulle og hele ansvar virkelig da. Så det du sier da, mellom linjene, er at sykehuset er blitt kvitt en psykisk svak sykepleier? Nei, det tror jeg ikke man kan si. Det tror jeg ikke man kan si. Man vet jo aldri hva slags grenser man har. Nei, man vet jo ikke hva slags grenser man har. Sykepleier, de har sett mye rart og vært med. Ja, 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 ja. Det har vært sånn tidligere, vi har jobbet i radio lenge og sånn, og man hadde tulltelefoner og skulle liksom lage det og sånn, og da har det vært sånn, vi ringer til Sverige, for det er ikke så farlig. Ja. Og da trenger vi ikke å spørre om lov og sånn, for da er det liksom bare svensker. Vi ringer til svensk hotell. Ja, bare, hei, jeg skal jo bare bestilt noe beis opp på rommet. Åh, hvilken rom burde ni på? 204! Ja, kom igjen, hurra! Og så er det 208. Og så er det 208 egentlig vi bor på. Ja, ja, ja. Man bor rett ved siden av, ja. Ja, for det er viktig at man bor på det hotellet man tuller. Altså, hvis... Tuller ingen til, ja. Nei, så, men, så det er jo litt skummelt. Man skal tenke, altså, dette er en appell til alle som jobber med radio, nærradio, eller regional radio. Absolutt. Regional
nasjonal radio, det har jeg ikke hørt. Gjør det. Hva gjør vi det? Er det bare regioner vi dekker? Tror du helt riksdekker? Norgesregionen. Ja, det var en norsk region. Norsk region. Ja. Pass på litt, vær forsiktig. Ja, ja, men for vi har, i NRK når vi tuller ring, så får vi jo beskjed om det, i hvert fall som du sa, hvis det er i Norge, ja. Så, har vi, så, må, så er vi forpliktet til å ringe tilbake igjen, og så si, halleis, det er Bjarte her, det var, liksom, det var meg på den kidding-telefonen, ja. Det var bare tull, altså. Du var veldig morsom, veldig morsom, altså. Ja, gøy, altså. Okay, altså. Kan vi bruke det litt? Det var så snill her som har laget noe nytt, og jeg har bare 10 minutter i sending. Ikke det, nei. Ok, shit, altså. Ja, shit, vi sender ikke, jeg vil likevel ta ut navn og så videre. Ja, ja nei, det er vanskelig med det der, altså. Men jeg klandrer ikke de radiovertene for det. De har vært uheldige, og hun sykepleieren har vært uheldig. Ja, ja de har vært uheldige. Og så har jo da hun grevinnen og hovmesteren, jeg husker ikke hva slags titel hun hadde, hun som lå på sykehuset, Kate. Kate, ja. Kate som lå på sykehuset, ja. Hun er jo på en måte roten til alt dette. Ja. Ja. Så er det jo hennes skyld. Nei. Tre på uheldig, da. Tre på uheldig, ok. La meg ta en annen sak her, som er mye lystigere. Ja. Og den er sendt inn av et menneske som kaller seg for Thomas fra Toten. Hei, Toten. Halla, Tete. Og han skriver Psycho Bitches, eller Psycho Bithus, som han egentlig skriver. Er det til oss, da? At vi er Psycho Bitches? Nei. Det er, han henviser til saken Mor og datter går inn i pornobransjen sammen. Ja. Da familien for 3 år siden var nær ved å bli kastet ut av sitt eget hjem, bestemte Monica, 22, seg for å gjøre karriere i pornobransjen. Hun overtalte moren sin, Jessica, 56, til å gjøre det samme, og siden har de to laget pornofilmer sammen, skriver Therese Doffsheim i Dagbladet. Men altså, for jeg har så skummet denne saken, for jeg har alltid noen sånn pornofilm, lager sammen dattermor, så er det Da skummer ikke jeg det, da leser jeg det bokstav for bokstav. Da bestiller du en utskrift av det fra dagbladet.no. Særutgave, vi gjerne har. Vi skal lese papiravisen, jeg kjøper dagbladet. Nei, men det, det som står lenger, jeg har lest saken mange ganger. Lest den du har. Og det står er at de pøker sammen i porno, men de er ikke borte i hverandre. Og da mener de at det er greit. Og en annen ting, da er det ikke incest. Og en annen ting, hvis man går inn tilfeldigvis på et porno-nettsted og søker på mor- og datterporno, så er det jo ultrapopulært. Men aldri ekte men altså, for en gang skyld så får man en ekte mor og datter erotisk opplevelse, så er det gærent også. Det finnes sånne rape-fantasier som ofte eller, altså, jeg har vært ung en gang jeg også og har du hatt rape-fantasier? Nei, det har jeg faktisk ikke men, så, har du hatt rape-fantasier, Bjørte? Nei. Premiere på spørsmål. Har du, Tore? Aldri. Eller, jeg har tenkt på rape, men aldri hatt rape-fantasier. Nei, jeg har ikke sant. Men for da en gang, dette her som kom man over, så var det, oi, du popper opp vinduer. Det var på den tiden vinduer poppet opp. Ja, for det er litt slutt på. Det er slutt på popping av vinduer. Og så, ok, så trykker jeg på den, og så er det liksom, ser det ut som to menn som liksom voldtar en kvinne. Ja. Men så bare tenkte jeg, faen, dette her skulle ikke jeg sett. Jeg er ungt sinn, dette var ikke bra for meg å se. Du blir skadet på sinnet, rett og slett. Ja, blir skadet på sinnet. Ja. Men så skjønner jeg på en måte, for det er jo det er lysatt litt ordentlig, og det er flere kameraer og sånn, så tenker jeg at dette her må være planlagt på en måte. Ja. Og på slutten, for å liksom... Men du mener at rape er bedre når det er planlagt? Nei, men jeg bare sier at på slutten så var det sånn, så etter liksom denne voldtekten da, så er liksom, ta alle seg en røyk og liksom ler og så bare, det var jo rape. Ja. Det var bare en fantasi liksom. Ingen menneske eller dyr tok ingen skade. Altså, kanskje. Nei, ikke noe skjedeskade. Skjede kan være litt skade. Det kan være bittelitt skadet av en sånn skrift. Ja, men det avvendt skrift, ja. Nei, penis kan være skadet også. Penis kan også være skadet. Absolutt. Men så tror du, bare apropos dette med pop-up-vinduer, tror du internetseksindustrien har solgt pop-up-vindu-teknologien til de som legger ut tekster, altså musikktekster? Altså lyrics-sider? Lyrics-sider, for det virker som det er tatt. Ja, det er det man får pop-up. Ja. Det er altså det. Det kan godt hende at det ble solgt for 1 milliard fra polo-industrien til lyrics-industrien, pop-up-teknologien. Jeg skulle likt å vite hvor mange som bare faller pladask for pop-up-reklame, som blinker og er sånn hent inn millioner her. Pop-up-perioden er grusom periode. Ja, det var tungt, ass! Oi, du har 100 vinduer oppe, shit. What the fuck, du er du? Men jeg vet en annen plass også, hvis du skal streame fotballkamper ulovlig eller noe sånt, der er pop-up-teknologien også veldig til stede. Det er sjonert ut av det. Nettopp. Penger i pop-up-industrien. Ja, tydeligvis. Rart nok. Det er rart med det, sånn også. Konklusjonen, hva var spørsmålet, og hvor er vi? The Sextons, Monica og Jessica, de synes skal få lov å gjøre akkurat som de selv vil. Ja. Og så tror jeg det kommer til å gå kjempebra med det. Ja, noen liker ikke være borte hverandre da, det er viktig. Prøv ikke være borte hverandre. Noen liker mora, noen liker datter. Det er sikkert derfor det kommer fra bondeindustrien. Vi synes det var veldig gøy å jobbe sammen. Det er det vi kommer fra. Ja. Ja.
Er det en roman av Bjarte Kjøstheim? Noen liker mora, andre liker dattera. Ja, kan jeg, novelle. Novelle. Novelle, ja. Novellesamling, kanskje. Det er bedre å samle opp, for det kan gi ut en novelle. Er det er en novelle, da, og så kommer det flere etter hvert. Ja, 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 ja. Ok, vi tar en liten musikalsk pause. Rape-fantasier er greit, så lenge de ikke settes ut i livet. Ja, ja, ja. Absolutt. Absolutt. Kateboy er dette, Northern Kate. Lights. Ok. Dette er radioresepsjonen på P3. Aktualitetsmagasinet går sin gang her i radioresepsjonen. Tore vil gjerne ha ordet. Jeg skal ta en aktualitet som har blitt sendt inn av Hudmund Gjernes. Kan jeg bare ta en liten ting der, bare i forbindelse med Holmestrand-forskyvningen, som jeg så følaktig sa. Det er en forkastning. Yes. Og den øverste delen blir kalt fjellet, da, så er det nedvandrer. En forkastning? Ja, så det er jo noe som har forkastet seg på en eller annen måte. Noe sånt. Om hverandre. Ja, det er noen besservisere som har sendt oss en e-post. Takk for det, Kristoffer. Hudmund Gjernes skriver, kjære resepsjonister, Trine Skjei, eller Skrei som han skriver, tror jeg er ment som humor, ikke skriver feil. Trine Skrei Grande bekjente denne uken at hun blir kvalm av landsorganisasjonen LO. Hvilke organisasjoner gjør dere kvalme? Ja. Og der har jeg Holmlia Sportsklubb og Skattebetalerforeningen. Ja, vet du hva? Jeg har Lions. Lions, hvorfor det? Lions, og Rotary og Lions. Ja, for det er litt sånn der, hva med frimurerlosjen? Ja, det er litt sånn frimurerlosjen light. Jeg vet ikke. Men det er gamere, de gir ved til de gamle og sånt, det er jo litt hyggelig. Ja, det er hyggelig, men det irriterer meg at de liksom trenger å ha en organisasjon for det, og så er det den røde fjær-greiene. Røde fjær? Finns det fortsatt? Jeg tror de gjør det. Jeg synes ikke, det er ikke så lenge siden sist jeg så noe. Men Rotary og Lions, det er liksom litt det samme, eller har du inntrykk av det? Jeg sitter med det inntrykk at det er litt sånn, det er litt fisefine menn som tjener litt godt, eller synes selv de tjener godt. Ja, det er litt opp det, ja. Jeg skal ikke prøve å spå om fremtiden, for det skal man helst ikke gjøre. Jeg ser for meg at det kommer til å komme en stor sexskandal i enten Rotary eller Lions i løpet av de neste 6 årene. Mm. Det er sånn der, herregud, det har vært en sexklubb uten sidestykke, liksom, med gamle menn som holder på. Vet du hva slags klubb jeg hater? Eller? Jeg vet ikke hva den heter nøyaktig. Ja, organisasjoner. Sånn klippfiskens venner, eller sånn. Det er alltid sånn reportasje med Jan Otto Johansen som skal spise klippfisk, eller et eller annet mat de spiser sammen. Ja, sånn... Han er gamle TV2-sjefen og sånn. Jeg bare inviterer til lutefisk. Ja. Er det det? Til mine kampevenner der. Og hvis du ikke har vært på lutefisk middag hos... hva faen han heter? Jan Otto Johansen? Nei. Kåre Valbrok, ja. Så er det liksom der ute av gjengen musikk. Ja. Hva synes du er mest utrolig, at Kåre Valbrok lever, eller at Keith Richards lever? Der, ja, den er god. Mm. Den er veldig god. Jeg holder en knapp faktisk på Keith Richards. Ja, det er vel det egentlig. Ja, men det er fordi han har levd, altså han har levd hardere, men jeg tror at Kåre Valbrok har røyket like mye. Røyker like mye som Keith Richards. Ja, han er Norges Keith Richards. Det er det han er. Ja, bortsett at han ikke kan spille gitar, og sannsynligvis ikke har et harem. Hvordan vet du at Kåre Valbrok ikke kan spille gitar? Nå viser det seg at Reitan-brødrene spiller jo kjempebra gitar. Så ja, er på Lindmo her. Så jo, det er jo Lindmo. Du var jo på Lindmo. De rike kan kultur. Hva spilte de? De spilte en serien. Nei, jeg måtte se hele innslaget. Det var hele familien, Ole Robert, han Magnus og han gammel, han med gråskjegget, sang, ganske ordentlig også, og fin klimpering også, sang en sang på Lindmo, og det var på en måte sånn, nå elsker man hele Reitan-gruppen. Det er liksom tre, liksom aha-aktig. Remaha. Og de sang jo en Everly Brothers-låte. Og sang de ikke den Everly Brothers som aha? Var det den de sang? Nei, det var ikke det. Var det den de sang? Jeg hadde aldri hørt den melodien før. And I'm broken heart is me. For den har i hvert fall aha gjort også. Ja, men jeg er nok så sikker på at det var en Everly Brothers låt, men kanskje ikke var den da. Jeg er usikker som pokker. Du har ikke sett det, så du vet jo ikke. Men det er de organisasjonene som gjør oss kvalitet. Ja. Men du, jeg må bare fortelle en fun fact da fra det Lindmo-greiene, for dette er han ene som var gjest. Liksom. Ja, for du var gjest i Lindmo. Jeg var gjest, ja, det var det. Det var. Men, ble du invitert, eller inviterte du deg selv? Jeg ble invitert. Ja. Jeg tror ikke man kan invitere seg selv. Jeg tror man kan sende en søknad. Hei, jeg er aktuell med Julekongen og mange. Nei, det ble invitert. Ja. Men i hvert fall, da var det jo en fyr som var sånn memory-ekspert, eller han husker hukommelses. Han skulle delta i sånn verdensmesterskap i hukommelse. Han var freak-gjesten, han da. Ja, freak-gjesten. Ja, ja, han kunne huske masse, hundrevis av kort på rekke og rad. Sånn spillkort, eller sånn... Altså svarte per, eller sånn? Dronning, kortstokkort. Og da kom han bort til meg sånn backstage,
så sa han at han hadde mitt ansikt som huskeansikt på et av de kortene. Ditt ansikt som huskeansikt? Ja, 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 for, jo, men at det, når du har hundrevis av kort, eller kanskje to kortstokker på rekkerad, så skal du huske rekkefølgen på alle disse, og sånn, så må han ha et sånn bilde som han memorerer i hodet sitt. Mentalt bilde? Mentalt bilde, ja! Mentalt bilde av deg? Ja, så er det et bilde av meg. Han har et sånn bilde som ligger på nettet, at jeg har barbert halve trynet. Ja. Ikke sant? Så det er jeg har skjegg på ene siden, og ikke skjegg på den andre siden. Ja, og det bildet hadde han sett på nett, og det brukte han som sånn et minnebilde da, inni sitt hode. Minnebilde? Ja, minnebilde. I sitt hode. Ja. Men altså, det jeg trodde først var at han hadde laget en kortstokk, og så han klippet ut fjeset ditt, og hatt det på knektene, for eksempel. Nei. Kanskje vi burde lage en kortstokk-merchandise-variant også? Du vet, skal vi si, vi synes det er en ordentlig idé nå, og så er det sånn, ok, ja, da må vi ta bilder til den kortstokken. Ja, men klokka tre på at mandag skal ta bilder til kortstokk-greier. På merch, så har vi en konkurranse gående på nrk.no/rr som kan vinne sånne snøkuler med radioresepsjonen. Ja, folk er gresslig dyktige til å svare der. Ja, så gå inn og prøve å vinne det. Ja, ok, dette spoler litt av, men... Jeg sa Lutefiskens venner, var det det jeg mente? Ja. Lutefiske venner, Holmland Sportsklubb, Skattebetalforeningen, Lions og Rotary. Ja, det blir vi kvalm av. Ja, skal vi ta et spørsmål til, eller? Ja, jeg synes det. Ja. Jeg skal ta et som kommer fra... Det kommer ifra Thomas. Hei, Thomas. Og han lurer på hva vi syns om at det skal, det snakker om at det skal bli reklameforbud for usunn mat, hamburgers, sjokolade, snacks, kjeks. Herregud. Og fete hamburgere. Vet du hva? Is, overformynderi. Ja. De hater verden, ass. Verden er så døv, ass. Ja, for det er... Skal det være... La meg bare... Ja. Dette vet sannsynligvis ikke dere svarer på, men skal det være sånn at det er forbudt med for eksempel reklame for Coca-Cola, vanlig Coca-Cola med sukker, og så skal det være lov med da, Coca-Cola Light, eller nei, Zero, være, fordi det er aspartam og det der sukkerlose. Så du reklamerer for lettøl for å få folk til å drikke ølaktig? Nei, men jeg synes det er problematisk. Vi vet jo ikke noe om disse sukkertilsetningsstoffene, altså disse kunstige tilsetningsstoffene. Mm. Så skal vi liksom, nei, vi har bestemt at sukker, det er usunt. Sukker er vanlig, det er helt vokset på planeten. Man kan reklamere for H-melk, ikke for H-melk, men for lettmelk og skommemelk. Ja. For det som kommer til å skje, det som kommer til å bli enden på viset her, er at de skal ha sånn stengt inn de varene i skap, sånn som man har med snus og sånn, anonyme skap som man skal åpne, og så skal det sikkert ikke stå ut på skapene hva som er inne i de heller. Sånn at det blir enormt mass på butikkene der folk går og åpner og lukker skap hele tiden for å finne hvor er Coca-Colaen henne. Jeg hater Marie-kjeksen. Jeg hater det der overformynderi på sitt aller groveste. Og at man ikke skal komme for lov til å velge sine egne fete varer. Men er det ikke fordi at samfunnet eller overformynderne, de tar liksom ansvaret som foreldrene ikke, eller de må ta de ansvaret som foreldrene ikke tar, som ikke klarer å lære ungene sine til å holde seg borte fra drittmat og gir de gode vaner hjemme, da. Hva synes du, Berte? Meg, vel? Hva synes du? Jeg synes, jeg liker ikke at man skal forby sånne ting da, men kanskje tilgangen ikke trenger å være så at sånne varer trenger å stå midt oppi kassa. Skal det ikke være mulig å drive næringsvirksomhet i jævla landet her? Jo! Helvete, altså! Ja, men det er ditt. Dere har jo barn. Det er kjempeviktig at dere gir liksom... Men det er mitt ansvar, det er vel? Ikke Jonas Gahr Støre? Nei, det er geni. Æsj, å faen meg, ja. Gjøk, ass! Du driter deg ut i ministerposten. Nå driter du deg ut i ministerposten. Pass på at ikke driter i ministerpostbuksa di, altså, fordi Jonas Gahr Støre skulle være gjerne forsiktig. Ikke vær så død! Jeg vet at du er flink til å prate. Du prater alle rundt og er retoriker. Man elsker jo penger, gjøtuljævelen. Eiendom, ja, mer. Skal vi forby eiendom, eller? Nå ble det litt sånn Per Willy Amundsen her, Tore. Ja, han er min mann på lorry, for å si det sånn. Er ikke lov å si lorry, det eksisterer fortsatt. Er det ikke lov å si Per Willy Amundsen, da? Det må jo være det. Er han ute av partiet, altså det brune? Lenge siden jeg har sett han, var en kulturtalsmann en periode, det kledde han ikke så godt. Nei, han gjorde ikke det. Men de har klart å sette et bilde til denne saken på NRK, og det skal de ha, det er et foto tatt av Carina Jørgensen. Ja, Carina. Av et lite barn som spiser en hamburger som ser ut som den kommer fra Burger King, og den ser alldeles fantastisk god ut. Så jeg får jo lyst til å bare dra rett ned, bare på grunn av denne saken. Spis usunn mat. Ja. Det oppfordrer vi til. Hvis du skal spise på et sted i dag, og skal spise usunn til dag, dra på Burger King, den beste burgeren i hele verden. Ja. En annen ting altså, som har blitt så populært det siste, å si hva jeg må gjøre før jeg dør, det er ikke sånn, verden går under i morgen, ja, vet du, jeg tar meg en gulrotstuing, Nei, jeg spiser på Mac'eren. Eller på det burgeret ved siden av der, så vi var og spiste i det. Max. Nei, det er ikke godt. Det som lå ved siden av Hell's Kitchen, det er ikke lov å snakke om det. Det er illegalt. Se, nå har det blitt illegalt da. Okay. Vi sender oss gjerne en sak. 1987 koderesepsjon. Ja, dere vet adressen. Dette er Adele og Skyfall. Skyfall. Tenk om Bane kunne vært skurk i James Bond også. Åh, for et kjemperåd til James Bond, you motherfucker.
Dette er radioresepsjonen på P3. Det var Fender og Heist med deres hyllest til kinostoffet. Kino. Ja, jeg blir litt sånn forvirret av at noen heter Fender, liksom. Det ja, provoserer meg litt. Ja, jeg skjønner ikke hva det skal bety. Og jeg synes ikke man skal måtte drive og google bandnavn for å finne ut hva det betyr. Det orker ikke jeg. Men, nei. Men det er klart, hvis det er noen arvinger her i Fender-konsernet, så respekterer det. Ja. Ja. Jeg liker best at det heter ABBA, for eksempel, for da vet du, ok, det er forbokstaven til alle bandmedlemmene. Ja. Det blir brukt alt for lite. Det er masse gode forbokstaver på bandmedlemmer der ute som kan lages til artige anagrammer og så videre. TBS kunne vi hete, for eksempel. Ja. Tritt bak sete, som det måtte stå for. Ja. Jeg synes det går fint i dag, jeg. Ja, sier du det? Ja, jeg synes det. Ja, jevn og god sending hittil, så langt. Så bra. Ja. Jeg kan si, vi skal ha litt sånn Radio Nadine litt senere, som senere leder, Tore skal synge. Men også i dag så skal vi jo ha en post som heter... Dagen i dag. Ja, det er jeg som ansvarer for den. Ja. Det er en jævlig god dag i dag. Er det det, ja? Jeg har funnet frem på Wikipedia-siden. Og det er utrolig mange bursdagsfeiringer som skal gjøres unna. Mm. Det er masse spennende som har skjedd i verden, og det er en internasjonal dag som er artig, og så er det en annen dag, bindestrekdag, som altså er artig å høre om. Jeg sier med en gang, vet du at det er fandens fødselsdag i dag? Altså Satans, Belzebubs egen bursdag? Nei, ifølge gammel overtro er denne dagen fandens fødselsdag. Det skyldes at renter og avdrag forfalt på de to datoene 11. april og 11. desember. Nettopp. Yes. Så overtro, er det mer enn bare tro? Altså det er bare, jeg tror, men jeg overtro. Jeg overtro på det. Ja, knalltro kan du tro, og så er det ofte ikke sant. Sykt mye tro. Ja, sykt mye tro. Ja. Det er jo også for mange, denne utbetalingen av desemberlønn kommer jo for mange i disse dager. Ja. Det er denne halvskattelønnen som er anførselstegn så det holder. Ja, myndighetenes måte å hjelpe oss skattebetalere til å ha litt ekstra penger som vi kan kjøpe julegave for. Trenger hjelp til alt, og så hva vi ikke skal spise og så videre. Ja, men takk for det, staten. Ja, takk for det, staten. Nå vil jeg bare si takk til NRK også, som er så elskverdig å betale den lønnen ut dagen før det som er da lønningsdagen. Ja, det er vanlig. Er det ikke det litt vanlig? Jo, det tror jeg er veldig mye vanligere enn vi tror. Ja, ja. Hvis du tror det ikke er vanlig da. Men det er til dere som da får lønn for eksempel den første, så er jo dette utrolig litt aktuelt, eller for eksempel den 15. Så kan jo dere glede dere noen dager til. Jeg husker på Norsk Gallup, så fikk jo lønnen den 15. og den 30. Det var ganske sweet, ass. Ja, men likevel så, ja. Jeg synes det var bedre, faktisk. Jeg synes det er bedre å få en svær kladdeis med penger, i stedet for bare to halvsvære kladdeis. Vil du ha lønn bare en gang i året, hvis du kunne velge? Ja, 1. januar, liksom, så kommer hele årslønnen inn til konto. Du tjener en del rente på det, da, det skal være sagt, hvis det er noen tider. Ja, det er, ja. Ja, der tror jeg at det er nok lurt, sånn som jeg disponerer mine penger, at de kommer en gang i måneden, sånn som de gjør. Kan nok være lurt. Jeg skulle egentlig ha fått det hver uke eller sånn, eller hver dag, kanskje. Mm. Eller hva med det at du måtte låne deg penger, og låne venner og familie og sånn, og så fikk du lønna i desember, og så alt det som du betalte tilbake. For da kanskje man ville være litt mer nøysomme. Sier du det? Ja, det tror jeg man ville være. Møgeligens. En runde til Aktualitetsmagasinet blir det selvfølgelig. Ja. Det er alltid tre runder av disse spaltene, hvis dere kanskje har lagt merke til det, dere som har hørt på oss nå i snart 7 år. Mm. Hei til dere. Dere har blitt 7 år eldre, det er ganske spektakulært. Hvis du for eksempel var 17 da de begynte, så er det faen meg 24 år. Jeg møter jo folk som sier sånn, jeg vokste opp med radioresepsjon. Jeg blir kvalmere. Men vi har jo, må vi tenke, blitt 20 år eldre vi også. Ja, men jeg har ikke merket noe å si det. Jeg føler meg like idiot som jeg gjorde da jeg startet. Mm. Du kan litt flere fremmedord og sånn, vet du. Ja, det, men det går jo helt inn når man leser og plukker opp ting. Barn, det er masse ting. Ja. Sikkert glemt ut noen ord også. Sikkert, det tror du. Hvilke ord er det jeg tror du har glemt? Jo, det var noen ord jeg kunne som jeg har glemt. Mykoplasma. Nei, det er en forkjølelse. Mikrokosmos har jeg glemt. Mikrokosmos? Mm. Ja. Altså en liten verden? Jeg har glemt hva det betyr. Jeg tror det er noe sånt. Det er stor, det er lenge som du har hørt. Ja, det har jeg aldri hørt. Maxikos er en god, lang bjørneklem. Ja. Vet du hva? Nå har ikke vi mer. Nei. Så da ebber det ut, og sånn er det. Heldigvis har vi musikk. Vi skal høre Kings of Leon og deres pretensiøse Sex on Fire. P3. Dette er radioresepsjonen på P3.
Aktualitetsmagasinet går inn i sin siste akt, akt 3. Ofte kan en enten bli den beste akten, eller den døveste. Ja. Ja, i ishockey er det jo tre perioder, som jeg synes er en ganske gøy løsning. Jeg liker at det er tre pauser framfor én, som er i fotball. For da får man liksom, man kan omgruppere og hvile litt, og få sånn å drikke og sånt. Jeg så på Two and a Half Men, jeg har aldri sett noe særlig på det. Det er det med han Charlie Sheen, ikke sant? Ja, det vet jeg. Ja, det er kjempegøy. Ja, det er ganske gøy, ja. Det er veldig morsomt. Ja, for det er liksom kontroversielt med han der guttungen og sånn. Dette her er selvfølgelig for dere som hører på, som har bare, jeg har sett Two and a Half Men alltid, liksom, og så er det litt rart sikkert for oss. Vi er liksom bakpå noen ganger. Men da sa han sånn, han Charlie Sheen, da sier til han guttungen, da, det er det som er gøy, at guttungen er der, ikke sant? Ja. Så sier han sånn frekke ting til han. Jeg sier sånn han sier i hockeyverden, let's get a puck out of here. Også fordi han kan si puck. Men det er masse sånn innuendos det er som er så gøy, at det er sånn, de kan være litt frekke og sånn, og snakke så om ting og tang. Det er det som er moro. Ja, det er det som er gøy med den serien der. Okay. Men jeg synes ikke det er så gøy etter at han Ashton Kutcher, han tok jo over, for han ble jo så speedet i hodet sitt, han Charlie Sheen. Charlie Sheen, og så mistet han jo jobben sin der, og så skulle han andre inn og overta. La oss ta en sak her fra Pete Panza. Hei, Pete. Hei, Panza. Og han skriver her at, han skriver først og fremst hei. Og i emnefeltet står det AM:kake. Og det er aktualitetsmagasinet :kake. Okay. VG melder at en baker skrev god jul på begge kakene på en kake, fremfor å skrive god jul på to kaker. Og det er, synes jeg er morsomt. Ja, det kostelig, kostelig. Er slik idioti trist eller morsomt? Har dere selv gjort noe til som er dumt en gang? Ja, kan vi kanskje eventuelt svare på etter hvert, men altså, det er en bilde av, på VG's nettsider, en veldig fin marsipankake, og så står det god jul på begge kakene på kaken. Det er veldig gøy. Ja, det er veldig gøy. Jeg kan si litt om den saken, for eksempel. Dette er en typisk sånn sak som jeg ikke skummer, men jeg går skikkelig inn i, og får lyst til å lese alt om annet. Lese mellom linjene, til og med. Ja, til og med det også. Det sto ikke så mye mellom linjene, men da jeg leste ganske mye der, så kom jeg tilbake til det. Ok, for greien. Merket at du blir sjur, eller? Ja. Greien er at det var en polakk som jobbet på dette konditoriet, som ikke var så god i norsk, så det var han som hadde skrevet dette god jul på begge kakene på den ene kaken. Ja. Sånn at, men innehaveren av bakeriet, konditoriet, slash greiene, absolutt, jeg synes at dette var kostelig morsomt, og hadde også da fått oppgradert liksom bestillingssystemet, sånn at denne feilen skal hvis ikke kunne gjenta seg, dessverre. Dette er faren og moren ved fri flyt av arbeidskraft på tvers av landegrensene i Europa. Hadde det ikke vært for EU og EØS, så hadde vi aldri fått denne kaken hvor det står god jul på begge kakene. Det hadde aldri skjedd, og det er ikke riktig. Vi har ikke et felles språk, vi har ikke et felles utgangspunkt for å være en stor nasjon som noen drømmer om, men de pampene der nede drømmer om. Så dette er, sånn går det da, man får rare kaker alle. Jeg har en kommentar til det, og det er Esperanto. Altså, hvis alle kunne lære seg Esperanto, alle snakker helt likt, så hadde det kanskje sånn kille fåle ne eller henne kako. Ja. Nei, der må jeg si, der må jeg trekke til, i tillegg til det lutefisklaget som, eller hva det heter for noe sånn, den organisasjonen som jeg ikke er så begeistret for, så trekker jeg også frem Esperanto-organisasjonen. Ja. Jeg liker ikke de heller. Det blir kvalm av de. Ja, det blir kvalm av kast og kast. Jeg kan snakke tysk, for den saks skyld. Spiller ingen rolle for meg, bare snakker det sammen. For meg så kan jeg snakke engelsk også. Jeg har ikke noe mot det. Engelsk er sweet, for masse. Det kan jeg masse. Ja, jeg kan også masse ord på engelsk, vi må ta vare på kulturarven vår. Ja, men språket blant annet. Ja. Det der er lederen vår. Det er lederen vår, altså. Ja. Og det er en ironisk leder. For det mente ikke det at vi må ta vare på kulturarven og språket vårt. Altså, formgrepet jeg valgte skulle tyde på at jeg mener det motsatte. Men har de skrevet Merry Christmas eller noe sånt på de kakene? We have to take care of our language and our traditions, Batman! Yeah. Bane er jævla konservativ da. Ja. Sier du det? Batman har vi for andre. Han er klar for endring. Han. Men Gotham City er jo skikkelig suppe da. Ja, faen, for et sted. Ja. Men det rare med Gotham City er at det finnes i den vanlige verden. De reiser liksom, jeg fløy fra London til Gotham, så er det sånn, jøss, rart ikke å lage en hel kunst i verden, i stedet for bare den ene byen. Ja. Jeg synes det er rart når det står sånn på politidraktene til politimenn som jobber i Gotham City, så står det GCPD. Ja. Jeg synes jeg tror det er liksom noen føler seg lure. Ja, vi har laget. That's cool. Cool rendyrkelse av filmen, altså. Film. Det minst morsomme jeg vet om i hele verden, vet du hva det er? Det er når det for eksempel står et skilt i et veikryss, og så står det
Perth, Australia, 9,650,000 kilometer. Ja, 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 ja. Det er det minst morsomme jeg vet om i hele verden. Ja. Men jeg liker at pilen står i riktig retning, det liker jeg. Ja, det liker jeg. Den veien er Perth. Okay. Ja, det er litt artig, og men noen ganger så er jeg ikke helt sikker på om hvis du hadde gått i akkurat den retningen, om du hadde kommet til Perth. Ja. For det er jo vanlige folk fra turistforeningen som setter opp disse skiltene. Ja, men jeg tror ikke i utgangspunktet at det er ment som humor. Det er jo ment som humor. Nei, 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 jeg tror det er mer som undring at det er så langt til Perth, liksom. Så det er filosofisk, liksom? Ja, ja, ja. At man skal lure på om avstanden stemmer, er det det du tenker på? Nei, men bare tenk sånn, oh shit, det er langt til Perth. Jeg vet liksom. At det er langt til Perth herfra. Du, kan jeg bare få minne om, altså grunnen til at jeg kjenner så godt til Perth-navnet, en by i Australia, er at det var sånn kjendis-quiz en gang for mange år siden i Se og Hør eller noe. Ja, da var det sånn de spurte Steffen Tangstad og sånn, og forskjellige sånne kjendiser var sånn quiz da, om hva, hvor byen var, sånn, spurte hovedstaden i Australia, og så svarer Jahn Teigen. For det er jo vanlig å si sånn Sydney, Melbourne, Canberra, Sydney-problemet, ja. Ikke sant? Men han skal svare da Perth. Og det er noe av det gøyeste jeg har lest i Se og Hør noensinne. Men hva er riktig svar da? Canberra er jo svaret, men mange svarer jo Sydney, fordi det er den største byen, og det har operahuset en veldig kjent, men Canberra er veldig sånn, hva faen hva slags by er det? Men å trekke Perth inn i dette er altså så hilarious, Jahn Teigen. Det skal du vite, er det morsomt jeg har lest i Se og Hør noen gang. Og de har vitsesider hver uke. Det har de, ass. Han har gått så mange runder han inne i huset sitt. Han, ja. Altid Jahn Teigen. For det er ikke Sydney, det er ikke Melbourne. Nei, jeg går for Perth. Man, bare det at han kan Perth er utrolig. Ja, ja, ja. Skal vi ta en sak til her, vi sklir litt ut her. Ja, ganske kraftig. Jeg tar en nei, jeg kan ta en, jeg. Ja. Det er fra Littler. Mye hosting og harking, unnskyld. Ja, men faen, det er sykdom i luften. Det er fra Littler. Hei, Littler. Hei, Littler. Hva syns dere om at tre ungdommer har søkt på stillingen som kringkastingssjef? Mm. Lista av søkere ligger på NRK.no. Mm. To arbeidssøkende og en lærling. Kan dette være RR-lyttere som vil påvirke sin egen lytterhverdag? Hvem tror dere ville blitt den beste kringkastingssjefen dersom dere ikke fikk velge mellom de som står på lista? Jeg har jo holdt en... Jeg mener at Manuela Ramin Osmundsen er på vei... Eller burde hatt gjort et comeback nå. Ja, for nå har vi tilgitt henne. Ja. Ja, en kvinnelig farget kringkastingssjef. Det er det Norge trenger. Ja, ja. Det blir som om på en måte Obama da han vant valget, ikke sant? Ja, ja, ja. Så det, jeg holder en finger på henne. Mm. Hvis det er lov å si. Ja, ja på henne. Ja. Hun er klar for et comeback nå. Mm. Ja, hun dreier seg ut, men nå hun er en sterk og flink, litt kontroversiell kvinne, og det er det vi trenger. Ja, det er ikke flinken. Hun er ikke redd for å ta i et tak. Du har jo snakket om hun, som jeg kan være enig i, hun advokat. Inga Beiring, ja. Hun ja, hun tror jeg holder henne av henne veldig. Ja, altså. Hva med Lippestad selv? Ikke Lippestad. Jeg er ikke så imponert over Lippestad som mange andre er. Jeg synes han har gjort en god jobb, men likevel så skjønner jeg ikke helt heltestatusen. Nei. Nei. Det er jo bra at han tok den jobben, da. Yes, kjempebra. Ja, altså. Altså, ja. Han fikk jo betalt for det, var det ikke pro bono eller, eller noen av de andre? Bono. Adam Clayton. Pro Adam Clayton. Der har du min humor. Ikke skilt til Perth, men pro Adam Clayton. Der skiller mellom meg og vanlige folk. Jeg lurer på hvor mange prosent av lytterne som forstod det. Jeg tipper 60-65%. Nei, det er for mye. Jo, fordi de vet at vi begynte med bono, så skjønner jeg bono. Ja, men pro bono er litt ukjent uttrykk. Ja, men jeg hadde med edge, så da skjønner jeg det overgangen til. Ja, men pro bono er selve uttrykket. Bare litt viktig melding nå. Dette var så morsomt at jeg må akutt på toalett nå. Så vi kan spille. Må du på dono? Ja, veldig. Ok, men tisse. Ja. Hvor var... Jo, jeg holder en knapp på Inga Beiring. Ja. Bjørto? Nora Brokstedt. Nei, det var... Hun tror ikke lever lenger. Jo. Ok, usikker. Jeg er usikker. Nei. Men nødt i det henseende da, vil jeg si. Ja. Inga Beier Eng, Emanuela Ramin Osmundsen, og du tar en kvinne du også har gjort det. Da blir det Åse Kleveland. Takk for alle bidrag i dag. Synes vi skapte relativt mye bra lettbart underholdning. Beklager til dere som ikke fikk deres meldinger på lufta, men det er lov å prøve igjen i morgen, det. Vi skal høre The Gaslight Anthem her i ditt favoritt formiddags- og ettermiddagsprogram Radioresepsjonen. Dette her er Handwritten. Dette er Radioresepsjonen på P3. Hei og hjertelig velkommen til Dagen i dag. Dagen i dag handler om ting som har skjedd på denne dato tidligere i historien. Alle medier i hele verden har denne spalten, derfor skulle ikke vi være noe dårligere her i Radioresepsjonen. Her er vår utgave. 11. desember er den 300... Jeg ønsker velkommen til panelet. Hjertelig velkommen til mitt panel her i kveld, Bjørte Kjøstheim. God dag, takk, hei. Steinar Kjøstheim.
Ja, jeg skulle bare sjekke om du følte meg som de aller morsomste i samfunnet. Jeg reagerte på at du har feil etter noen for meg. Det er riktig, Sagen heter du. 346. dagen i skuddåret. Hvor mange dager er det, Bjørte? 20. Riktig. Jeg visste det, ja. Det er altså, som jeg nevnte tidligere i sendingen, fandens fødselsdag. Det skyldes at renter og avdrag forfalt på de to datene 11. april og 11. desember. Så var det fandens fødselsdag to ganger i år. Ja. I dag, hvem har navnedag i dag, Stine? Olav og Olaug. Astrid og Anne. Ja, gjette helt til vi finner Dan og Daniel. Dan! Dan Børge. Dan Børge. Daniel Børge. Daniel B, som noen kaller han. Ja, det gjør det. Daniel og Børge. Ja, og Akere har også navnedag. Rondo med Petter Noma har også navnedag. Nei, det var Dan og... Og Daniel. Daniel og Dan. Daniel, my brother, you are older than me. Daniel... I Løvehulen. Daniel i Løvehulen. Ja, det er en sånn kjent historie fra Bibelen. Ikke så kjent. Nei, det er ikke henge på korset kjent, liksom. Det er ikke det med løven og poten og sånn. Jeg kjenner ikke det. Du kjenner ikke den løven at du har fått noe vondt i poten sin? Er det en bibel? Blander du Løvenes herre og Bibelen? Jeg blander eventyr og Bibelen, ja, men det er ikke så rart. Nei, det er ikke så rart. Men hva med den barmhjertige samaritana? Ja, det er fra Bibelen, ja. Ja, det er, for det er ikke et eventyr heller. Nei, det er dokumentar. Det er dokumentar. Hva med Korinterbrevet? Ja, det er vel... Er det datert Korinterbrevet, eller alltid lurt på? Tipper originalt, så er det sikkert det, ja. Ja, ok, men det er jo tatt over nå i den nye utgaven av Bibelen. Ja. Unødvendig. Dan, du hadde en kompis med Dan. Ja, det er en barndomsvenn som heter Dan. Har ikke sett den på lenge. Hei, Dan. Hei, Dan. Fergerederiet DFDS blir stiftet på denne dato i 1866, og man skulle jo tro at alle skipene deres er fra nettopp det året. Hvorfor det? Ja, altså mest fordi jeg synes de så det gamle og sliten ut sist jeg seilte med dem. Ja, det var en forsøk på vits, rett og slett, som jeg hadde skrevet. Ta det på scenen, Tore. Jeg kan gjøre det. I dag, i 1975, hvem holder sin avskedskonsert på studentersamfunnet i Trondheim da? I 1975? Ja. Popol Ace. Det er nesten! Popol Who! Nei, det er nesten det også! Pussycats! Nei! Ikke så høy. Nei, ja. Cutcat, sikker du på nå? Nei, men da er det bandet til Åge Aleksandersen, er det det? Ja, Sambandet? Nei, det var ikke det de hette før. Det var gamle kjæringer. Dette spalten her er for gamle kjæringer. Ja, men det er så skjedd noen gang i dag. Hvem er det? Prudence. Nå blir folk forbanna. Folk blir ikke. Nå blir unge folk forbanna. Prudence hadde avskedskonsert i 1975 på denne datoen. Ja, men de var kanskje sikkert Hitler invadert Norge i 1940. Men Prudence avskedskonsert er ikke 2. verdenskrig. Nei, det er 2. verdenskrig-ish. Det er kallekrigen, da. Det er kallekrigen. Jo. Hadde sin avskedskonsert under den kalde krigen, ville jeg hatt som overskrift. På samfunnet? På samfunnet, studenter. Samfunnet, eller studentersamskipnaden, som du kaller det sånn. Videre. Kina sluttet seg til WTO, World Trade Organization, i 2001. Og det finnes både i rull og bar. Hva sa det? Kina. Ja, det stemmer. For det første rømme så godteri for deg, det er nesten et land. Økonomien i Kina går veldig bra. Jøss, da er det fordi folk kjøper så mye kule. Hva er hovedstaden i Smash igjen? Det var gøy. Ja. Tusen takk. Det kan du ha utenfor der hvor du bor, kan du ha skilt til Sombreros 10 000 kilometer. Nei, nå tok programmet seg opp for min del, altså. Shit, det gjør det, altså. 1 time og 38 minutter tok det. Ja. I 1994 så beordrer Boris Jeltsin russiske tropper inn i det landet som har det mest irriterende navnet i hele verden. Tjetjenia? Ja, eller bare Tjenia, som vi kan. Eller Tjetjenia. Okay. Ja, jeg har sett Boris Jeltsin, ja. På ordentlig. Helskottes. Jeg stod i paradeuniform nede på Slottsplassen her, så jeg kjørte forbi statsbesøk. Ja. Veldig gøy. Mutteren gikk og tok bilder av meg, så Snakk du henne med bajonetten? Jeg hadde lyst til det. Jeg hadde veldig lyst til det, for hun tok bilder altså fra alle vinkler. Ja. Det er sånn steiner står på parade for Boris Jeltsin. Ja. Det skal dokumenteres. Ja. Alle vinkler, og jeg stod sånn, og jeg kunne ikke bevege meg eller egentlig si noe, så jeg sånn, mutteren, stykk, gå vekk, mutteren, dra, gå vekk. Steiner, jeg vil ha det fra alle vinkler. Nei, pass på språket! Okay. Men i og med at du var bevepnet, hadde du mulighet til å drepe presidenten i Russland? Ja. Kunne du skutt inn i bilen hans? Jeg hadde jo 10 patroner i beltet, jeg. Det skal holde det til å drepe en tjukk russer. Ja, han hadde sikkert noen panser av glass. Sånn gjør jeg bare gjennom vinduet, da. Det var ikke noen veldig planlagte greier. Hva da, statsbesøket? Jeg tror jeg er ganske planlagt. Ja, ok, men attentatet? Nei, jeg tenkte, jeg skal ikke begynne, jeg er 19 år, jeg skal ikke begynne å drepe Boris Jeltsin igjen. Har du noe mot Russland, eller? Min neste novelle skal hette 10 kniver i hjertet, 10 patroner i beltet. Ja, hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Da kan Lene Lise Bergum være toppløs, er det ikke den filmen hun er det?
Er det hodet over vannet? Jeg har ikke sett noen av dem. Nå går det fort her. Jeg må ta gjennom, dra gjennom en del bursdager. Folk, altså, folk kan ta opp dette på kassett, og så høre på halv tempo, og så prøve å få med seg hva som blir sagt. Det går alt for fort, men det er så mye vi skal ha sagt. Ja. Det er noen bursdager vi må gjennom her, og det er ikke noen fire stjerner som vi der. Bare la det ligge i dag, for det er så jævlig. Okay. Først vil jeg bare si Knut Tore Apeland. Første gangen jeg ble introdusert for noen som het Noma Ape, var kombinertløperen som er født i 1968. Jeg husker når Ape dukket opp i livet, da skjønte jeg at jeg skal drive med prat og tøys. Ape, når noen heter Apeland, da blir jeg skikkelig glad. Georg Apenes kom til ettertid. Du vet hva det står i den gamle telefonkatalogen, Georg Apenes? Ja. Apenes Georg. Gammel sjef for... Datatilsynet. Det er gamle kjæringsjø. Ja, ja. Det er bare gamle kjæringsjø, kan referanse. Ja, men faen, folk må lese oss opp, altså. Og så skal jeg ha skilt på Tor som det står Apeland, 2500 kilometer. Jeg hadde til og med en gymlærer på videregående som heter Apenes, eller Apeland, jeg husker ikke. Men da Ape kom inn i livet mitt, da begynte jeg å elske å leve. I tillegg til Knut Tore Apeland, som var en veldig dyktig kombinertløper, Sigurd Rushfeldt, oh, ja. Helene Uri, Idar Volvik, Fryde Gritten, en forfatter som er noe overvurdert i mine øyne. Nei, er det sant? Mener du det? Ja, jeg hater hans litteratur. Nei, du kødde. Nei, kødde. Men det må være greit å si det hvis han, bare hvis han selger all right, så må det være greit å si det. Han selger ganske bra, han er populær som få. Vi har aldri gått hardt ut mot debutforfattere som ikke selger så mye. Jeg hater debutromanen til Knut Aperud. Ja, ja. Nok en ape i den offentligheten. Jeg fant på det da. Aperud 4800. Jeg hater ikke Frode Grytten. Det er bare jeg liker ikke det han skriver så godt. Nei. Synes det er noe særlig imponerende. Trond Ali Lindstad, norsk lege og muslim, og Martin Linge, norsk krigshelt og skuespiller. Det er litt av en gjeng, ass. I tillegg er det den internasjonale fjelldagen og verdens astmadag, som jeg føler akkurat har vært. Ja, men det er kanskje de er to dager i år. Det er sikkert litt sånn som fantens fødsel. Men hvorfor kunne du ikke ha sånn langbord til middag? Du kan ha langbord eller rundbordskonferanse, som jeg vil at de skal ha. Takk for deg, eller? Takk for meg, eller? Og takker vi for deg, Tore. Det tror jeg er lurt. Ha det bra! Ha det. Ha det. Dette er radioresepsjonen på P3. Ladies and gentlemen, this is Bane from the last Batman movie. Welcome to Radio is Yours. Jeg lar den ligge der. Jeg kunne jo sagt sånn, dere skal synge med Bane-dialekt, hvis dere kan holde det. Bane-sosiolekt. Men det blir, jeg tror det kan bli for mye knott. Ja. Velkommen til Radioen er din altså. I dag så skal det være litt julebasert, sangen jeg har valgt ut. Jeg sa jo først at vi skulle synge, at dere skulle synge to forskjellige sanger, men jeg har funnet nå ultimate, jeg har gjort litt mer research, og den sangen dere skal synge er rett og slett fra kultserien The Julekalender, og jeg snakker selvfølgelig om The Stubble Dance. Fortell hva The Julekalender er, for det er jo lyttere som ble født sammen. The Julekalender er en julekalender fra 1994, var det det? Jeg tror det var første gang. Ja, en sånn 18 år gammel kalender, som går, jeg tror den går på TV 2 nå, jeg så en episode her. Gjør det? Yes, jeg tror den, ja da, og det er The Traveling Strawberries, som har stått for manus, og også regi, rekvisitter, og alt i den serien, tror jeg. Men det er faktisk, det er en stemning i den julekalenderen, som er egentlig helt utrolig. Ja, og skummel er det også. Skummelt, kjempeskummelt. Driver og skal, altså det er noen sår eller et eller annet sånt som sitter fast i en jord. Det er en av de, nei det er han slemme, det er han som bor i det huset. Ja. Det er noen nisser som bor nede i en jordkjeller, hvor de skal spikke en propell til flyet sitt som har krasjet. Ja, og jeg, altså, all honnør til julekongen, Bjørte, men, altså, nei, julekongen er kjempebra. Ja, julekalender er bra, ass. Ja, det er bra, ass. Det er bra, ass. Men Stubble Dance er jo, var jo en dans, eller en sang, som alle sang på diskoteket rundt omkring hele landet i denne perioden. Den kom til utelivet også, den, ja. Ja, den kom til utelivet. Jeg husker, altså, jeg har sunget Stubble Dance på et utested på Jessheim, da denne gikk. Ikke edru. Ja, ikke edru. Nei. Det er helt riktig. Er det helt... kjelleren som ligger der? Ja, det er kjelleren der, ja. Alle som går på Romerike Folkehøyskole. Ja, riktig. Nettopp, jeg kjente jo en som gikk på Romerike den gangen, var i kjelleren der, sang Stubble Dance. Det er jeg nesten helt 100% sikker på. Var det Jens? Ja. Hei, Jens. Hei, Jens. Hei. Ok, dere har fått tilsendt teksten. Tusen takk. Jeg vil at altså av drama, altså dramaturgiske, humoristiske grunner, at du skal få lov til å begynne, Tore. Det har jeg full forståelse for. Ja, og du husker melodien og alt er greit? Ja, mer eller mindre. Jeg kommer også til å bruke hjelpeordene og ding, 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 og bruke, si instrumentlyden og sånn. Ja. Okay. Jeg vil at det skal være så bra som overhovedet mulig. Og det er nesten sånn, hvis vi alle lukker øynene, så skal vi se for oss Traveling Strawberries i disse nissekostymene gjøre denne sangen. Er du klar, Tore?
Du kan gjerne danse også. Nei, ikke gjør det. Nei takk, det tror jeg ikke jeg gidder. Hva heter du? Jeg heter Tore Sagen. Hva skal du synge for oss? Jeg skal synge Støveldance av Traveling Strawberries. Hvorfor det? Fordi det en julesang som betyder mye for meg da jeg var liten. Ok, det var fint at du fant på det. Tore Sagen, radioen er din. There is julelinde tynn, jordi, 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 jordi. Å, herregud. Det var verre enn det. Det var verre enn det. Ja, vi begynner på nytt. Vi skal ikke ha noen avbrytelse nå. Altså, hvis du sliter, så bare kjør på. Ok. Radioen er din igjen. Radioen er din 2, vær så god. Takkning 2. Nykommet Pharma, here I come. Vær så god. There is julelinde tynn, jordi, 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 jordi. Then the fast will soon begin. Shit. Kom igjen! Jordi, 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 put some julel in your cup. Jordi, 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 jordi. When it's drunk, you fill it up. Jordi, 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 jordi. I can hop, I can run, and it's very, very fun. Klask your lore, klask your stubble. I can hop, I can run, and it's very, very fun. Glem the trouble, drink a double. Ja, det kjempegøy. Du hadde, det var litt så feil tone på første verset. Jeg skjønte det ikke, noe galt. There is Julen in the tin, ja. Ja, ikke sant? Okay, vi ser om Bjørte klarer. Ja, det får vi se på. Ja, det tviler jeg på. Hva heter du? Bjørte heter jeg. Og etternavnet ditt? Kjøstheim, god dag. Hvilke deltakernummer har du? To. Okay. Hvilke? Deltakernummer har du? Ja. Står du med gjensagene? Nei, hvorfor er du der? Jeg vet ikke. Gruer du deg? Ja. Ja. Bjørte Paul Kjøstheim, radioen. Er din. There is Yule Earl in the tun. Then the fest will soon begin. Put some Yule Earl in the cup. When it's drunk up, fill it up. I can hop, I can run, it's very, very fun. Clasp your lore, clasp your stubble. I can hop, I can run, it's very, very fun. Glam your trouble, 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 trouble. Drink a double. Dere har slitet med første verset begge to. Du bare sa samme setningen om og om igjen. Hva er det egentlig første verset går? There is your little in the thing. Then the festival soon begins. Ja, det er jo samme, det er jo samme, det er jo samme. Folk kan gå til dokumentasjonsteipen og høre at det var ikke helt korrekt om det dere gjorde. Ikke det du gjorde. Ikke det du gjorde heller. Neida, neida. Så ingen er perfekte. Så klart ikke. Ingen er perfekte. Vet du hva, det er viktig å tenke på. Det er noen som er bedre enn andre, ass. Ja, men ingen er perfekte. Altså, ikke de som... Nei. Ok, jeg skal finne... Dette her synes jeg var vanskelig. Nei, det var ikke så vei. Jeg nølte jo ikke en eneste gang. Jeg kan ikke argumentere for dette her, for jeg må gjøre opp denne avgjørelsen i hodet mitt. Du må gjøre. Jeg er bløder, husk på det. Og det er veldig belastende. Jeg også. Jeg har menstruerer også. Så du er jente da? Ja, jeg tror vi skal høre, apropos Jens, så skal vi høre Carpe Diem og deres Jens. Hei Jens. Flott, flott. Så skal jeg ta en avgjørelse i løpet av denne låta. Dette er radioresepsjonen på P3. Sit while you have the chance. Jeg bare synger litt på Søvredans, for det kommer så god julestemning av det. Ja, det var hyggelig. Det var hyggelig. Okay, very, very fun. Ok, jeg har funnet ut hvem som skal skytes i dag, hvem som tappte radioen er din. Vi skal gjøre det på en litt spesiell måte, for jeg vil at dere begge skal stelle dere opp mot veggen, med ansiktet mot veggen. Ok. Og så vil jo da den som blir skutt merke hvem som tappte. Så det, vi vet ikke noe på forhånd. Vi... Altså, jeg og lytterne, eller dere. Du vet det. Jeg vet det. Jeg er det eneste som vet det. Og jeg har da ladet pistolen. Ikke skytt meg i ryggen, for jeg har ikke noe glede av det. Nei, ikke meg heller. Se rett mot veggen, Tore. Hvem skyter jeg? Du skyter jo ikke meg. Skytter meg. Ja. Det var en riktig avgjørelse. Det var Tore som tatt i dag. Ja, sånn er det. Merker du Stein Tore? Stein Tore merket det. Stein Tore merket det, han er kommunikasjonsdirektør i TV-Norge. Du, vet du hva? Jeg synes vi skal takke lytterne for at de hørte på i dag. Ja, vi er fryktelig glad i dere. Vi er absolutt ingenting uten dere. Takk for alle som tar seg bry med å sende inn sms'er og e-poster til dette lettbeint underholdningsprogrammet, og som fortsetter å gjøre det, selv om de kanskje ikke får sms'en eller e-posten sin på lufta. Veldig, veldig hyggelig, og vi er, ja, som sagt, veldig glad i dere. Kan ikke dere si også? Ja, jeg er veldig, veldig glad i dere, og uten dere er vi nesten ingenting. Nei, ok, det er ikke sant, for vi er mennesker. Vi er jo noe. Ja, vi er noe, ja.
Jeg synes vi er et veldig godt radioprogram selv uten dere, men det hjelper at dere hører på for at, slik at vi får oppmerksomhet. Det er lettere for oss å gå i lønnsforhandlinger når dere hører på. Ja, men det betyr ikke at jeg elsker dere, for det er mye raringer der ute. Ja, men vi er glad for at dere støtter oss og er hyggelige. Veldig. Ja. Etter oss så kommer popsalongen. De skal ha kave, eller kave, eller kave. Jeg tenker alltid på cavity-hull når jeg hører navnet hans, altså hull i tennene. Jeg får vondt i munnen av å høre navnet hans. Ja. Hva med cave? Nei, ikke, han kommer ikke. Nei, han kommer ikke. Men så får vi deg på salongen og hør på Peter hele dagen. Jeg er tilbake igjen i morgen. Da er det rett og slett torsdag. Ja. Mm. Ha det bra! Ha det! Ha det bra. Det lurte jeg dere. Det er selvfølgelig onsdag i morgen. Ja! Ha det bra! P3 Dette er radioresepsjonen på P3.